Velkommen til et nytt videoinnslag her på sportavkus.no. Mitt navn Terje Alnes, jeg driver nettstedet og jeg driver inne YouTube-kanalen. I dag, høyaktuelt tema, Julian Assange. Julian Assange anke ble utlevert om utlevering til USA ble avslått til brittisk høyesterett i går. Jeg har med meg Gisle Selnes, professor i allmenn litteraturvitenskap på Universitetet i Bergen, for å snakke om dette her. Velkommen tilbake her, Gisle. Takk for det, takk. Hva er din kommentar om dette her avslaget mot brittisk høyesterett? Hva betyr det for Julian Assange? Det bør enda et skritt nærmere utlevering dette her da. Ja, det er jo veldig vanskelig å si. Saken er jo blitt så komplisert etter hvert nå at man skal jo nesten følge med på heltid for å klare å henge med i svingene. Så det er klart, det er jo alltid leit at det ikke går den veien det burde gå, men løpet er jo ikke kjørt. På samme måte som det ikke ville vært en sånn kjempeseier dersom Assange sitt forsvar hadde fått gehør fra høyesterett om at han faktisk kunne få legge inn anken. For det er jo der det står og vipper, men det er jo noe snakk om hele tiden. Det som har vært snakk om helt siden i januar i fjor, da utleveringen ble stoppet på humanitært grunnlag, det er jo hvorvidt dette humanitære grunnlaget, den humanitære begrunnelsen, holder vann eller ikke. Så nå har da USA fått medhold i at Assange kan utleveres likevel, at det humanitære grunnlaget ikke var godt nok, og så har da ikke Assange forsvaret fått lov til å påklage den avgjørelsen, som jo er en slags lagmannsrett instansavgjørelse og ikke høyesterett. Så nå går saken tilbake til begynnelsen igjen. Så det har vært da godt av vel et år, da bortkastet en viss forstand, sånn prosedyremessig, men det er klart at Assange har jo suttet innesperret et høysikkerhetsfengsel da i over et år, som var et tekstfange. Så han har jo da fått gjennomgå, og det er jo litt av tanken bak det hele. Men nå er jo muligheten til stede for at hele saken kan ankes. Altså begjær den kjennelsen som kom i januar i fjor, at hele den kan ankes. Og det kommer jo sannsynligvis til å skje. For som noen vet, men sikkert ikke alle vet, så fikk jo USA medhold på alle punkter i utleveringsrunden, bortsett fra det som gikk på det humanitære, altså det at Assange ikke var skikket til å sone, fordi at forholdene i amerikanske fengsler er for umenneskelig, det er ikke levelig, i alle fall ikke for en person som har de symptomene som det viste seg i løpet av høringen av at Assange hadde. Mm. Så nå er det da mulighet til å få prøvd hele den andre delen av kjennelsen. Ok, dette her er veldig komplisert, Gisle, og det er sånn som du sier at du er nesten nødt til å følge med for heltid for å få tak på dette her. Jeg bare registrerte at Norsk Penn i går hadde ute en sak der det sto at Assange fremtid hviler nå på den brittiske innenriksministeren som har mulighet til å omgjøre beslutninger. Så det virker jo litt kritisk. Da er det feil det som står på Norsk Penn da? Nei, det er ikke feil, men så nå har jo da innenriksministeriet 4 uker på seg til å avgjøre, til å ta stilling til saken. Men det er jo ingenting som tilsier at innenriksministeren ikke skal gjøre det som nå da høyesterett og lagmannsretten har sagt, nemlig at Assange kan utleveres. Men i løpet av de samme 4 ukene så kan forsvaret legge inn sine innsigelser, og de kan anke. Så det at britisk regjering kommer til å reise og si at nei, Assange får dere ikke, det er jo helt utenkelig. Men det som nå kommer til å skje er at vi får en ny anke. Og da, vel, da kan jo det skje at den ikke blir godtatt, men prosessen vil jo da rulle sannsynligvis minst et år til. Den kan da ankes gjennom systemet en gang til det britiske rettsvesenet, og så kan det jo også ankes til
til EMD, altså til den europeiske menneskerettighetsdomstolen. Og begge deler kan visst også gjøres samtidig. Så det eneste som er sikkert nå, det er at utfallet er like usikkert som det har vært hele veien, men at saken ikke er ferdig. På langt nær. Ja, denne saken har jo vært nå i hvert fall 10 år, da, hvis vi, det var bare 2012 at Assange gikk i asyl i den ecuadorianske ambassaden. 2019 ble han slept ut, så det går 10 år allerede. Ja, det har gått 12 år hvis du regner tilbake fra 2010. Assange satt jo da både i varetekt og i husarrest i lange tider. Og i tillegg så sitter han jo da på tredje året nå i varetekt. Så han har jo suttet i snart 3 år, godt over 1000 dager, i Belmars. Først for å sone en dom, som på grunn av brudd på kausjonsbetingelsene. Og når den da var over i september 2019, så ble han sittende som varetektsfange. Og det er klart, det er jo et regime hvor du sitter i et høysikkerhetsfengsel, delvis i totalt isolat, som varetektsfange i påvente av at en sak som bare går og går og går skal komme opp og få en avgjørelse. Det er jo i seg selv en straff, det er jo det de sier flere av Assange sine samarbeidspartnere og kommentatorer som setter seg inn i saken skikkelig, det er at prosessen er straffen. Mm. Altså uansett hvordan den går, så er det nå en straff som jo da, hvis man regner alt i alt, og hvis man tar med ambassadeasylet, som jo er strengere enn den som Chelsea Manning har sont, blant annet. Og så er den jo overhovedet ikke ferdig. Ingen vet hva som kommer til å skje, bortsett fra da at, ja. Men det er jo så det som er realiteten i saken, sånn som jeg ser det, så det er jo, eller det er jo det at den kan ikke løses i rettsvesenet. Og det er for så vidt det som Assange sa i sitt aller siste intervju, før han ble kneblet i 2018, han satt jo da også da med full kommunikasjonsforbud i et års tid før han ble slept ut av ambassaden og inn i fengselet, det at når saker alvorlig, når en sak av denne typen som kommer opp på et visst nivå, altså når det er statsinteresse involvert, så bryter rettsvesenet sammen og alle spilleregler slutter å gjelde. Og det er det som har skjedd her nå. Saken har vært politisk betont hele veien, men nå er det stort sett bare politikk, og det betyr også, mener jeg, og tror jeg, at den eneste måten å få slutt på dette på, det er å få lagt et ordentlig press på de politiske myndighetene og få saken der må jeg bryte litt av nå, for det egentlig så var jeg tenkt å lage et innslag der vi skulle snakke om denne her nystiftet og komiteen som du er med på, og så den norske Assange-komiteen. Her har de fått opp nettsiden deres. Ja. Du ser den, ikke sant? Merk dere nettsiden. Ja, jeg ser den, og da vises den vel sikkert på opptaket. Det skal den gjøre. Så dette her er da et nytt initiativ, da, kan du si. Og dere har forfattet opprop her. Så kommer opp teksten her. Vil du lese det, skal jeg lese det? Jeg kan godt lese det. Jeg ser oppropet som, ja, vi kan komme tilbake til hva det skal brukes til. Er det rett og slett undertegnet er alvorlig bekymret for konsekvensen en utlevering av Julian Assange vil ha for den globale pressefriheten. Tiltalen på 175 års fengsel for prisbelønnet kritisk journalistikk kan umulig oppfattes som annet enn en advarsel til verdenspressen om ikke å avsløre forbrytelser som USA ønsker å holde hemmelig. Vi ber derfor Norges regjering om å ta opp Assange-saken med USA og Storbritannia så snart som overhodet mulig. Tiltalen må frafalles, Assange må settes fri. Ja, så dette er også et forsøk for dere sier om å legge press på den norske regjeringen da, og ta saken opp med sine allierte. Hvem står bak den norske Assange-komiteen da? Det er 5 personer her.
Ja, og det er en ad hoc komité, kunne vi nesten si. Den er egentlig stiftet, denne Assange-komiteen, den norske Assange-komiteen, for at vi skulle kunne starte en innsamling for å få dette oppropet på trykk, okay, som annonse i, ja, norske aviser. Og hvis du skal gjøre det, så må du være en organisasjon, og så må du følge regelverket, og skal du ha en VIPS-konto til det formålet som vi også har, den kommer sikkert opp snart, ja, den, så må du også være en organisasjon da, med vedtekter og det hele. Så det er bakgrunnen. Ja. Jeg skjønner. Da er det da, i tillegg til deg, så er det Rune Ottosen fra Norsk Penn, som vi har snakket med her på Stortinget et par ganger. Så er det Sofie Marhaug, da, stortingsrepresentant for Rødt. Frode Helmich Pedersen, kollega av deg på litteraturvitenskap i Universitetet i Bergen. Og så er det en som heter Kjetil Heierdal, advokat, som også er med her da. Ja. Og som du sa da, dere ønsker å få dette oppropet ut i norske aviser, og har startet da en innsamlingsaksjon. Og appellerer da til Assange venner og støttespillere for ytringsfrihet om å vipse 50 kroner til 73-69-28. 50 kroner var veldig lite, Gisse. Vi kunne jo tatt litt hardere. Vi hadde en intern debatt på det, men det går an å vipse mer. Ja, det går an å vipse. Og så er det til også et kontonummer her. Så hvis man vipser, så vil man også få med sin signatur i annonsen. Hvis man har problemer med det av en eller annen grunn, så kan man heller sette inn et ønsket beløp, 50 kroner eller mer hvis man vil, på det kontonummeret som står her. Men vipser man, så har man også signert, og da får man signaturen i annonsen. Ja, glemmer den. Ja. Kan vi bare oppfordre seerne til å gå inn på nettet da. Denne nettsiden her er da å finne under assangekomiteen.no. Ja. Det står jo i adresselisten, så bare den er klart. Det er en ganske ny nettside, og den er vanskelig å google frem, men med eksakt adresse så skulle man komme dit man skulle. Ellers så er jo da den, ja. Ja, altså, liksom, det er litt mer enn en forside her, da, for det, her er en sånn lenke her, bakgrunnslesning. Her kan folk gå inn, og så finner man da plutselig langt mer interessante saker, dybdemateriell i Assange-saker. Blant annet en god del artikler som du, Gisle, har skrevet. Du har jo holdt fanen høyt og kjempet kampen i lang, lang tid for Julian Assange i norsk offentlighet. Og har vært inne i mange tøffe debatter og slår hardt fra det. Du er vel kanskje den i Norge som vet mest om denne saken her, har inntrykk av. Ja, det skal ikke jeg ha noen mening om, men det som vi har samlet der i tillegg til da, både Norsk Penn og disse engelske organisasjonene, det er jo nye innlegg i debatten. Det er veldig mye annet man kunne ha tatt med, men her har vi konsentrert oss om da det som har skjedd da på tampen av fjoråret og i år. For der brettes det jo også opp en del eldre ting der også. Vi skal ikke ta opp alt dette greiene her nå, det å snakke med mange sammenhenger, men bare en ting da, at Sofie Marhaug da stiftet jo for en, hun tok initiativet til å samle en støttegruppe for Julian Assange på Stortinget. Det skjedde for en tid tilbake, og sånn som jeg har forstått da, så er det nå representanter for Rødt, Sosialistisk Venstreparti og Miljøpartiet De Grønne som har sluttet seg til der. Jeg vet ikke om det er noen representanter for andre partier enn disse tre som har sluttet seg til. Vet du noe om det, Gisle? Ja, det har vært på tale. Jeg lurer på om det ikke er en SV eller to der, men jeg er ikke helt sikker. Men det vil man jo se ganske snart, for de har jo en del aktivitet nå i forbindelse med det besøket som du, jeg vet ikke om du skulle annonsere det. Ja, da, vi skal snakke litt om denne uken som kommer, for dette er en travel uke for deg og for Assange venner i Norge. Da. For det skjer jo ting både i Oslo og Bergen. Altså, på torsdag 17. da, førstkommende, klokka 19:30 i Kulturkirken Jakob i Oslo, så er det en støttemarkering for Julian Assange, for WikiLeaks og for ytringsfrihet. Hvor du da, Gisle, skal være med, men også veldig mange andre. Vil du si litt noe om det her? Ja, det er jo et samarbeidsprosjekt da, mellom hva det er. Det er jo mellom Norsk Penn og kirkelig kulturverksted, og noen enkeltpersoner også som har dratt i gang dette. Så det er jo en større markering, det som da har med kjente
personer og noen litt mindre kjente personer, men da kommer jo blant annet Julian Assange sin far, John Shipton, og Wikileaks-redaktør Kristin Raftensson, og Eva Jolie er der, og en god del andre som da bidrar. Ja, det er intervju også med FNs spesialrapportør for tortur og så videre, Nils Metzer, som jo har skrevet en av de siste Assange-bøkene som finnes på markedet. Så det er da i Kulturkirken, klokka 7:30. Og så er det, før det, så er det en boklanserings, større boklansering på Tronsmo. Der hvor blant annet Meltzer sin bok skal lanseres. Den kom jo for noen år siden, eller for et knapt år siden på tysk, og så er den oversatt til svensk og til engelsk. Men da blir det da et arrangement om den boka, som da vil bli diskutert. Eva Jolie vil være der, Erling Borgen vil være der, Shipton vil være der, faren til Assange altså, og Kristin Raftensson, og ganske mange flere. Så det er et arrangement som jeg ser frem til. Ja, veldig spennende. Også. Men det som, men det som også var poenget, at de skal jo på formiddagen, så skal de på Stortinget. Og i alle fall, og da møter støttegruppa Assanges venner da, med Sofie Marhaug og de andre. Så da vil jo de få, da vil jo de da få tilgang til Stortinget, og håper jo at den gruppa stiller mann og kvinne sterk, og gjerne har med seg noen nye rekrutter også. For det, som det går frem av oppropet som vi leste også, så tror jeg jo at det som trengs nå, virkelig det at man mobiliserer ikke bare i aviser og holdt på å si på hjemmefronten, men at man jobber mer målrettet og realpolitisk også. For som sagt, hvis denne saken skal løses, så kommer det ikke til å være i det langsomt malende rettsvesenet i Storbritannia og etter hvert i USA. Det er et system som er laget, får man inntrykk av, for å knuse den opposisjonelle redaktøren, journalisten Assange, og ikke for at rettferdighet skal skje fyldest. Det må skje, tror jeg, via en politisk intervensjon. Og dersom man får mobilisert sånn at man får en offisiell norsk uttalelse fra regjering helst og eller storting, så tror jeg at det vil bli tatt merke til. Og noen må gå foran. Altså, hvis det, og det er da de allierte som er nødt til å rette seg opp og si ifra at dette her, det går ikke lenger, vi har sett nok av dette. Og det er bare å gi et amnesti, det er bare å si vel ok, saken avsluttes nå, man kaller det benådning eller hva man gjør, det får være akkurat det samme, men nå er det mer enn nok. Og det håper vi jo at dette besøket da skal bidra til. Ja, og så kommer da, etter, da fredag 8. mars, så skjer jo noe her i Bergen også, da, på Litteraturhuset. Ja, da har vi et arrangement som da er samarbeid mellom Norsk Penn Vestlandet og Litteraturhuset i Bergen. De har vært med og finansiert begge to siden John Shipton og Kristin Raftensson er i Norge. Så tar vi dem med hit til Bergen, og så har vi en times dybdesamtale forhåpentligvis, som vi har kalt tilfelle Assange, en oppdatering. Og da har vi jo da både en far som jo har deltatt aktivt og da på et først og fremst et menneskelig humanitært grunnlag, og så har vi jo Kristin Raftensson, som jo kjenner saken fra mange ulike sider som kollega av Assange i en årrekke, men da også som en som har jobbet med saken politisk og juridisk i en viss forstand også. Da må jeg spørre deg til slutt, Gisle. Jeg hørte litt om at dere driver med en bokprosjekt, du og Frode Helmich Pedersen. Kan du si noe om det nå? Ja, det kan jeg. Så det er en av de bøkene som skal lanseres på Tronsmo på torsdag, og det er jo virkelig en ære og en glede å kunne være med på en lansering på Tronsmo når det da også er
Meltzer sin bok som skal omtales når Skipton og Raftensson og Eva Jolie og flere andre er til stede. Boka er riktignok ikke ferdig skrevet, men den er ikke så langt unna. Vi har jobbet da sånn fra rett før nyttår, Frode Helmik Pedersen og jeg, og det var en rask beslutning vi tok at dette her det hastet, og hvis noen skal gjøre det, så tror vi at det må bli oss. Vi har jo jobbet med saken ganske grundig, både Frode Helmik Pedersen og jeg, men da er jo litt ulike sider ved den, så vi utfyller hverandre. Det er ikke mange sider som ikke mange kapittel, det er et par kapittel som gjenstår å skrive, og ja, så vi har håp om og tro på at i løpet av neste måned i alle fall, så skal hele manus være ferdig, og vi har et forlag, Pelikan, som følger oss tett og som gjør den byråkratiske og typografiske jobben raskt og effektivt. For her har vi jobbet med boka. Hva dreier boka seg om, Gisle? Den dreier seg om Assange. Altså, den har som arbeidstittel, som sannsynligvis blir den ferdige titelen, Forfølgelsen av Assange, som hovedtittel og en undertittel som er litt i støpeskjeen ennå. Men den er rett og slett en diskusjon av WikiLeaks-prosjektet og saken mot Assange fra dens begynnelse som vi sett til år 2010. Okay. Altså i forbindelse med disse store lekkasjene fra Afghanistan, fra Guantanamo, fra Irak. Primært hvor da Assange skaffet seg disse mektige fiendene på nakken som da startet allerede da, eller startet egentlig litt før, å pønske ut hvordan de skal kunne ta knekken på den nye tilveksten til mediefronten, som jo er en reell trussel for militærmakten, for de hemmelige tjenestene, for den hemmelige makten, rett og slett. Og så følger vi saken, da, for at vi bruker en god del tid på meningslekkasjene. Vi snakker en del om de svenske voldtektsanklagene og hvilken betydning de har hatt. Og følger den da med temmelig grunde, vil jeg si, ved alle dens viktige vendepunkt. Vi har jo lekkasjene fra e-postene til Hillary Clinton og Podesta og de amerikanske demokraterne i 2016, og vi har den store CIA-avsløringen i 2017, som jo da blir et slags vendepunkt i Moussa Assange, hvor det han hadde av støtte, egentlig den litt bredere laget offentligheten forsvant. For med DNC-lekkasjene så får han hele den liberale venstresiden mot seg, store deler av hele det demokratiske partiet, og med sine CIA-avsløringer så får de da i enda større grad enn før den virkelige, hemmelige makten mot seg. Så da kan man da si at både haukevesenet på demokratisk og på republikansk side glemmer sine innbyrdes rivaliseringer og forskjeller og måtte se seg ut av Assange som fiende. Og da kommer tiltalen mot han også. Ikke så lenge etterpå blir han slept ut av ambassaden. Ikke så lenge etterpå blir han dømt først for brudd på kausjonsbetingelsene, og så kommer da den pågående utleveringssaken, som vi enda ikke aner hvor det vil ende. Men så det ser vi på systematisk. Vi ser for oss at boka skal kunne både leses fra perm til perm, for den som er ute etter litt en ubehagelig spenningsroman fra vår egen samtid, men også at det kan brukes som et oppslagsverk og som en slags argumentsamling for den som sitter med egentlig den første boka om denne saken på norsk, da, så vidt jeg forstår. Det blir den. Og i motsetning da til Nils Meltzer, som jo har den mye leste boka, og den italienske journalisten Stefania Maurizi, som jo har skrevet en flott bok på italiensk, så kjenner jo hverken Frode Helmik Pedersen eller jeg til Assange. Vi kjenner til, men vi kjenner ikke Assange. Vi har ikke vært personlig involvert, i motsetning til Meltzer og
Stefania Maurizi. Så vi snakket egentlig ganske lite om oss selv. Det blir litt om den norske offentligheten og den norske debatten. Men vi tar et steg tilbake, og så leser vi oss gjennom de viktige dokumentene og prøver å forklare det for den allment interesserte og den spesielt interesserte. Er det riktig at tittelen blir Forfølgelsen av Julian Assange? Det er den sannsynlige tittelen, og at hvordan eller kunsten å kneble en brysom budbringer eller noe i den retning er en sannsynlig undertittel. Den boka er klar, ja. Men vi presenterte første gang på Tronsmo på førstkommende torsdag. Ja, rett og slett, og da blir det også med et omslag som jo da kan vises, og noen utdrag fra boka også, så vi tar det som den første lanseringen, men det er klart det blir jo flere lanseringer når boka faktisk foreligger, og det skal den gjøre før sommeren har startet. Ja, da tror jeg vi stopper der, Gisle. Vi får bare oppfordre folk til å kanskje gå videre inn nå da, på nettet assangekomiteen.no. Der finner dere en god del informasjon, bakgrunnsstoff om Assange-saken, hvordan også den har vært debattert i norske medier. Og så har man da mulighet nå til å støtte økonomisk dette initiativet som går ut på å få ut et opprop i norske aviser, for å legge press på norske myndigheter, slik at de igjen skal legge press på sine allierte og få løsningen i saken. Julian Assange må slippes fri. Tusen takk, Gisle. Takk for i kveld. Takk for nå. Hyggelig. Liksom.